Velkommen til en ny utgave av Åse Norge her på TV 2. Vi sender direkte den neste timen. Velkommen til denne spesialutgaven av Åse Norge. I kveld skal vi se på strafferamma til skiløperen Thomas Northug, som legger opp som 27-åring. Og hva tenker vi om hans straff? Ja, hva tenker vi om hans straff, Jon Christian Edlen? Jeg tenker at denne straffen kan ligge på 8-12 år. I utlandet jeg har sett på tidligere saker, det har vært fra 20-30, men god advokat kan denne saken være gjort på 1-2 år. Er det en sak som du, Jon Christian, egentlig vil ta hendene i? Jeg kunne tenke meg å ta denne saken. Jeg hadde saken til Oddbjørn Hjelmseth. Han fikk en straffedom på 7 år. Jeg anka saken og fikk den ned til 2 år. Det var alt i Åse Norge denne mandagen, og husk å se på oss neste uke, og til vi ses neste uke. Takk for oss i denne spesialutgaven fra Åse Norge. Vi er tilbake neste mandag. Da skal vi ta for oss flere forbrytere innenfor langrennssportens miljø.